Da skal jeg vise deg hvordan du gjør kast på pinjen eller med tråden. Da strikker du bare dit du ønsker kastet. Og når du skal kaste, så legger du bare tråden oppå høyre pinjen og strikker videre. Tråden oppå høyre pinjen og strikker videre. Det vil gi deg kast her, som resulterer i hull i arbeidet ditt ut fra mønstret ditt på neste omgang. Da strikker du bare dem rett hele veien. Så da viser jeg strikker ut her nå. Så hvis jeg snur arbeidet, så skal jeg vise hvordan det blir når du kommer bort til det stedet der du har kastet. Så strikker du den bare rett. Her er nytt kast. Strikker du bare rett. Og det gjør at da får du hull i arbeidet ditt.